Helleland. President, jeg vil begynne med en liten voteringsforklaring. Vi vil støtte forslag nummer 15 fra Venstre, så Høyre støtter det forslaget. Så til den pågående debatt. Jeg registrerte at Helga Pedersen snakket om våre venner i Sverige, Moderaterna, omtrent som det skulle være et usosialt parti som var i ferd med å rive ned den svenske velferdsstaten. Det er jo da interessant å merke seg at på de siste målingene så har Moderaterna passert Sosialdemokraterne og er nå Sveriges største parti. Da får vi jo se om det er helt inn til valgdagen, men det sier vel litt om hvordan svenske velgere oppfatter den politikken som nå føres i Sverige. Representanten Hilde Magnussen Lydvo hadde, for å si det rett ut, en rekke tall, sammenligninger og såkalte faglige analyser som skulle bevise at det var stor strid mellom Høyres stortingsgruppe og Monica Mæland, byrådslederen i Bergen. Jeg leste tidligere i dag fra Arbeiderpartiets gruppemøte, der representanter fra Hordaland, antagelig ikke da Magnussen Lydvo, Bergen og Sør-Trøndelag, var i harnisk over det opplegget regjeringen nå legger frem. Full splid i Arbeiderpartiets stortingsgruppe om regjeringens opplegg, som vil straffe Bergen, som vil straffe Stavanger, som vil straffe det rødgrønne fyrtårnet Trondheim, og gi dem minimale uttellinger på neste års kommunebudsjett. Dette er jo noe som Hilde Magnussen Lydvo og Arbeiderpartiet nå åpenbart har et behov for å dekke over, i og med at de hiver seg så frimodig inn i debatten og synes det er spennende å diskutere hvordan ting foregår i Høyre. Vi har sagt veldig tydelig med at vi vil gå gjennom nettopp storbytilskuddet, som da generøst regjeringen nå har lagt frem. Det har tatt hovedstadstilskuddet, den potten som Oslo fikk, og så har det fordelt det ut på de 4 byene. Det er det storslagne storbytilskuddet som nå tilbys de byene i Norge som har de største sosiale utfordringene, som har de største utfordringene med å få budsjettet til å møtes. Og det Hilde Magnussen Lydvo og andre kommer ikke vekk ifra at de kommunene som har mest fra før, får enda mer med dette inntektssystemet. Det betyr at her må noen kunne innrømme at dette systemet ikke vil være perfekt. Her må statsråden også kunne si at dette må vi se nøyere på når vi får den endelige fordelingen i 2011. Det har Høyre sagt i innstillingen. Vi vil komme tilbake både i forhold til storbytilskuddet og de fordelingsnøklene som nå ligger i forslaget, når vi ser det endelige forslaget til statsbudsjett for 2011. Det er det denne debatten egentlig burde dreie seg om, nemlig hvordan vil dette slå ut, og klare å rette opp noen av de skjevhetene som har ligget der i noen år. Nå ser det ut til at det faktisk kan bli enda verre. Vi er enige at vi trenger nye kostnadsnøkler, men vi må se på fordelingen totalt sett, og da er skatteinntektene kommunene får beholde også en viktig del.